Jeg skal få boklengsering til operasjonen min. Spørre deg om du har flere ideer til andre bøker. Hva kan de handle om? Kan fortelle om den forsvinningsmysteriet som du skrev da. Ja, for det har du laget selv. Ja, og så mistet jeg boka. Nei. Jo, nei. Uff da. Operasjon Mumie. Hva en mumie? Ja. De fulle av bandasjer, ja. En død farao. Vi tar fram en hånd, sånn. Sterk hånd. Og så tar vi den andre ved siden av. Har dere to sterke hender? Veldig bra, ja, så ser dere. Og så skal dere følge meg. Er dere klare? Ja. Bra, enda raskere. Det skal dere få gjøre en gang til, for nå skal dere få møte Jørn og Hans Jørgen, så vi gir dem en kjempeapplaus! Det jeg som Jørn da, som forfatteren. Og Hans Jørgen, det jeg. Og det jeg som lager tegningene, sånn som Anette fortalte. Ja. Kirill og Oliver Nicket, begge kunne godt tenke seg å se nærmere på mumien. Og det var altså slutten på kapittel 1. Og han mannen som detter ned fra stigen, det er ikke den eneste ulykken som skjer, altså. Det er en dame som får et malingsspann i hodet. Hadde ikke villet det. Nei. Nei. Jeg skal ikke si mer om hva som skjer. I denne boka her så er det en til som har vært litt med å lage denne boka. Som i hvert fall hadde en idé til boka, fordi at det er to år siden nå nesten. Så det var nesten jul, og da sitter jeg på sånne bokbutikker og signerer i bøker på sånt som skal få julegave. Og da kom det en jente bort som var litt sånn genert, og så spør jeg om vi kunne lage en bok om en mumie. Og det tok nesten to år altså, men nå har vi laget den boka, for jeg synes det var en veldig god idé. Og hun som kom med den ideen, Henriette er jo her i dag, så jeg tenkte at Henriette skulle komme opp på scenen og så få sin egen mumiebok da, siden hun har vært med på å finne på hele historien, i alle fall ideen til mumien. Henriette, kan du komme opp, Henriette? Henriette er mikrofon, så jeg skal spørre litt, og så skal jeg si hva du svarer så alle hører det, fordi at det jeg lurte på, nå er vi jo ferdige med operasjon Mumi. Har du tenkt på noen flere operasjoner? Kanskje et gammelt skip som har sunket, som ligger på bånd av havet da. Og hva kan være ombord i det skipet? Et oppdrag for detektiver og nummer på basen, det er helt enig. Nå tenkte jeg at Hans Jørgen han kunne lage en tegning da. Med en av de figurene fra detektivrådet. Ja, da synes jeg egentlig at du skal få lov til å velge en, ja. Du har lyst til å få tegning av. Kanskje Otto? Kanskje Otto, ja. Det er fordi da kommer det en liten spesial Otto som er til Henriette nå. Og hvis dere ser på skjermen, så filmer jeg arket mens jeg tegner. Så dere kan se at det første som kommer, det er hodet med en snute foran. Ser dere den, eller? Bra. Sånn.
Og under snuta der kommer smilet Otto. Han en veldig fornøyd liten hund, vet du. Selv om han en sporhund. Så. Nå titter han ned på Henriette, så. Der. Han har litt rustet og pels. Så har han jo den ene flekken over øyet, sånn som dette her. Og lange ører som flagrer i vinden når han ute og løper. Og halsbåndet sitt her, hvor det står at han Otto i detektivbyrå nummer 2. Synes du den ligner, eller? Og så sier jo han her til Henriette. Vær så god. Og så må du lage sånn de gjør de kunstnerne. Sånn som kunstnerne setter navnet sitt her. Og så får du selvfølgelig navnet til Jørn også. Da tar vi kuppen igjen. Da kan Jørn ta terningen av mikrofonen, og så får du pennen. Og så kan du lage 5 streker på dette arket. Litt sånn på kryss og tvers. Lange streker. Det du bestemmer helt klart. Der har vi jo 5 streker, ikke sant? Og, skal vi se. Tror dere disse strekene, eller tror du da at disse strekene kan bli til en mumie, eller? Tror du? Jeg tror nemlig at her oppe, her det et lite øye. Her det et øye til. Dette en mumie som titter på oss, altså. Og her hodet på mumien. For ikke sant, dere vet at mumier, de altså tullet inn i sånne bandasjer, ikke sant? Så kommer det en bandasje. Ja, ser du at det kan bli en mye mer? Fordi her kommer jo nemlig munnen sånn. Og her nede tror jeg her noen tenner. Sånn. Og her kommer en skulder ut på bandasjen. Sånn som dette her. Sånn. Og da tror jeg, ja, men Henriette hjelper oss med å få en mye mer. Sånn. Vi klapper for mumien din. Ja, vi kan ikke skrive autografen igjen da, men det skal vi gjøre etterpå. Vi kan få med deg ned etterpå. Og vi har mumietreninger nå. Original. Takk for tipset, Rette. Og takk for at du kom her i dag. Her bra. Come on.